Hei, jeg har en funksjon av to variabler. H-funksjonen av xy, som er lik xy tredje, ta bort 4xy, ta bort 44x. Jeg skal finne potensielle ekstremalpunkt for denne funksjonen under bibetingelsen at 2y, ta bort 3x, skal være lik minus 4. Og det er gitt i oppgaven at jeg skal bruke Lagrange sin multiplikatormetode. Jeg vil da først bestemme de partielderiverte av h med hensyn på x og y. Jeg får h partielderivert med hensyn på x blir lik 3x i andre, ta bort 4y, ta bort 44. Jeg får at h partielderivert med hensyn på y blir lik 0, ta bort 4x, ta bort 0. Jeg vil videre angripe bibetingelsen og omforme den til en likhet med 0 på høyre sida. Jeg får 2y, ta bort 3x, pluss 4 er lik 0. Jeg definerer venstre side av den likheten som framkommer som en funksjon g, funksjonen av x, y. Jeg partielderiverer g med hensyn på x og med hensyn på y. Jeg får g partielderivert med hensyn på x blir lik minus 3. Jeg får at g partielderivert med hensyn på y blir lik 2. Nå ser jeg at vektoren g derivert x, g derivert y, blir lik minus 3, 2, som er forskjellig fra nullvektoren. Da kan jeg bruke Lagrange multiplikatormetode på følgende form. H derivert x delt på h derivert y lik lambda g derivert x delt på lambda g derivert y, hvor jeg kan korte bort lambda mot lambda. Jeg setter inn de uttrykkene jeg har funnet. H derivert av x var lik 3x i annen, ta bort 4y, ta bort 44. H derivert y var minus 4x. G derivert x delt på g derivert y ble lik minus 3 delt på 2, og jeg har fått en ligning. Her ser jeg at jeg kan forenkle ligninga ved å multiplisere med fellesnevneren på begge sider av likhetstegnet. Jeg multipliserer altså med minus 4x på begge sider av likhetstegnet, og får fram resultatet 3x i andre minus 4y minus 44 er lik. Jeg ganger sammen og forkorter og får 6x. Jeg rydder litt opp i ligninga mi, sørger for at alle ledd kommer på venstre side av likhetstegnet, og får da 3x i andre minus 6x minus 4y minus 44 er lik 0. Den ligninga vil jeg overføre til andre side av likhetstegnet, til en ny side på blokka mi. 3x i andre minus 6x, 3x i andre, ta bort 6x, ta bort 4y, ta bort 44, ta bort 4y, ta bort 44, er lik 0. Og jeg kontrollerer at jeg har ført over rett. 3x i andre, ta bort 6x, ta bort 4y, 3x i andre, ta bort 6x, ta bort 4y, ta bort 44, ta bort 44, er lik 0. Det stemmer. Målet mitt er å bestemme verdien til x og verdien til y, slik at dette kravet er oppfylt. Nå ser jeg at jeg har to ukjente her, x og y. Jeg trenger da to ligninger. Den andre ligningen jeg vil bruke er bibetingelsen. Bibetingelsen min fortalte meg at 2y
ta bort 3x var lik minus 4. Nå ser jeg at i den ligningen jeg har på øverste linje står det minus 4y. Da vil det være en fordel for meg å finne minus 4y her også. Jeg flytter minus 3x over på andre siden, får 2y lik 3x tar bort 4. Multiplisere på begge sider med minus 2, får at minus 4y lik minus 2 ganger 3, minus 6x, minus 2 ganger minus 4, pluss 8. Minus 6x pluss 8 er altså lik minus 4y, og kan derfor settes inn på plassen til minus 4y i ligningen på øverste linje. Jeg får 3x i andre, ta bort 6x, ta bort 6x pluss 8, hvor jeg har suttet inn det uttrykket som erstatter minus 4y. Jeg skal ta bort 44, og jeg skal få 0. Jeg rydder opp. Minus 6x minus 6x blir minus 12. Jeg har altså 3x i andre, ta bort 12x. Pluss 8, ta bort 44, blir minus 36. Og jeg har fått en andre grads ligning. Før jeg løser den, for eksempel ved ABC-formelen, kan jeg forenkle den i dette tilfellet ved å dele på 3. Jeg får x i andre, minus 4x minus 12, er lik 0. Jeg regner, og jeg får for eksempel ved bruk av ABC-formelen to mulige svar, der det ene svaret skal være 6, det andre svaret minus 2. Ok, oppgaven var å finne ekstremalpunkt, eller potensiell ekstremalpunkt, for funksjonen h-funksjonen av x, y. Det betyr at jeg vil finne både x-koordinaten og y-koordinaten til funksjonen. Her har jeg funnet to mulige x-koordinater, x lik 6 og x lik minus 2, men jeg skal altså også finne tilhørende y-koordinater. Nå har vi at bibetingelsen ga meg 2y minus 3x er lik minus 4, 2y, ta bort 3x er lik minus 4. Jeg løser med hensyn på y. 2y blir lik 3x, ta bort 4. Deler på 2 på begge sider. Y blir lik 3x minus 4 halve. Jeg har funnet en formel til bestemmelse av y. Så setter jeg inn. X er lik 6 gir. Y er lik 3x, ta bort 4, delt på 2, innsatt x lik 6. Jeg regner ut og finner at når x lik 6, vil y bli 3 ganger 6 er 18, 18 tar bort 4 er 14, 14 delt på 2 er 7. X lik den andre verdien, minus 2, gir, og nå vil jeg skrive litt mindre, y er lik. Formelen skulle bruke var 3 ganger x, 3 ganger x, x innsatt minus 2, minus 2, ta bort 4, halve, blir lik. 3 ganger minus 2 er minus 6, minus 6 minus 4 blir minus 10, minus 10 delt på 2 blir minus 5. Svaret, de potensielle verdiene som jeg skulle ha, blir altså xy er lik enten 6, 7, eller minus 2, minus 5. Og jeg er ferdig å løse oppgaven.